Da kommer den boka her. Det er alltid spennende når man har en pakke i posten. Fra universitetsforlaget. Skal vi se, se her. Ja, den ble veldig, veldig fin. Jeg hadde litt sånn feil lyset. Innspill, utspill. Bok med Arve. Jeg liker sånne klaffer på pense. Jeg har filmen fått en oransje klaff, den er ganske fin. Og et bilde av Arve og meg i godt lag der. Fint format. Ikke så alt for lang. Sånn cirka 150 sider totalt. Og altså titelen, innspill, utspill. Samfunnsviteren som samfunnskritiker. Da skal jeg med Arve. Høre om han har fått bok i posten. Hva synes du, Arve? Jo, den er jo fin. Kanskje omslaget er minst like bra som innholdet. Jeg har opp til andre å bedømme, men kreativ idé til forsidetegning. Fint bilde på innbretten. Ja, ikke sant? Ja, realistisk bilde, realistisk forfatterbilde. Ja, ja, det er det. Og resten av boka er det vel kanskje opp til andre å bedømme, men vi er ganske fornøyde på hva vi selv har fått til, og hvordan vi har fulgt opp av forlag og sånn. At det har tatt litt tid er jo på en måte vår skyld, først og fremst. Jeg så bare bakover at jeg sendte en e-post til Per, sjefredaktør Per, 1. mars 2016. Ja, det kan jeg tenke meg. Jeg har ikke sjekket det, men jeg husker første gang jeg fikk en e-post fra deg med selve ideen, og det er nok minst så lenge siden, ja. For jeg husker til og med at jeg satt i kaféen på Dragvoll, og så fikk jeg en e-post, og så tente jeg på den. Men det var nok først i 2017 at i hvert fall jeg begynte å skrive det som nå er blitt de to, noen av deler av det som nå er blitt de to innledende kapitlene. Ja, det tok lang tid. Det var litt sånn, nå må du bare se at det er en del andre ting som vi har holdt på med underveis. Ja, det er jo som vanlig sånn at tidsplaner er til for å gå i vasken. Men vi fikk jo en utfordring fra forlaget, og det er jo fordi at vi hadde jo bygd jo boka først rundt de her kronikkene, og så ble vi vel på en måte liksom utfordret på å skrive en større ramme rundt offentlig sosiologi og det med sosiologiens samfunnsrolle. Ja. Så på en måte de første 50 sidene handler jo mer om en sånn kontekst rundt samfunnskritikken i sosiologien. Ja. Ja, det var jo... Jeg vet ikke hvordan jeg tenkte det til utgangspunktet heller, men første gang jeg tenkte over ideen, så tenkte jeg vel at den rammen kom til å utgjøre en enda større del av boka. Men så har vi gjort det sånn at vi prøver å bruke litt plass på å diskutere struktur og mening og innhold og det faglige, hva som aktualiseres faglig i de ulike kronikkene, konkret og sånn, altså. Ja. Og det håper jeg jo fungerer som noen grunner. Ja, jeg håper jo på en måte at den her, at det er en sånn nytteverdi av det å få en ganske sånn konkret tanker om også helt konkrete kronikker, da, som den er i andre del av boka. Det er noe som har blitt tydeligere etter hvert også, det kapittel om 10 råd til kronikkskrivere som står helt til slutt. Det er også skrevet helt til slutt, nærmest som et innfall på en halv dag fra begge, på en måte. Ja, det er jo... Det må være noe av det mest konkrete man noensinne har skrevet. Det vil jeg tro. Ja. Så det er også, bare for å formidle det også her, det er jo 10 råd til kronikkskrivere som er noe av det siste i boka, da, som er veldig, veldig konkret. Da. Det er jo... Man kan jo håpe at studenter helt fra bachelor greier å måtte anvende noe av det her, da. Ja, det er jo en,
det er ikke en mal, for det finnes, det er mange veier som fører frem til en kronikk, men som noe å tenke på, så tror jeg det har en viss interesse. Skal vi... Vi burde jo tatt en kava, men det er jo ikke helt sånn kava-tider. Det er litt sånn der... digital kava blir ikke det samme som fysisk. Nei, det er ikke helt det samme. Nei. Jeg har ikke kava heller. Jeg har som vanlig bare rødvin i huset. Det er litt tidlig på dagen for det også, tenker jeg. Skal vi si at, vi håper at denne boka gjør nytten sin, at nå kan jo folk både bestille den på bokhandelen og også laste den ned på det som heter allvit.no, som er sånne digitale ja. Bøker. Og så håper jeg at vi får til en helt sånn fysisk lansering om litt. Det håper vi. Det er vel mye som tyder på at det tar både uker og måneder før det er aktuelt, siden vi selvfølgelig vil ha mer enn 50 personer når vi først skal lansere en bok. Men, ja. Men det blir forhåpentligvis, ja. Det blir. Det blir.